Hva skal til for å holde en vellykket tale? En effektfull tale som når fram til publikum, til tilhørende? Hva tenker du? At det kommer an på. Kommer rett og slett an på? Ja. Og hva betyr det? Det betyr at det som er viktig er å få en, skape en begeistring hos publikum. At de liksom tenker at dette er noe jeg vil være med på, dette er noe jeg vil kanskje til og med gi meg hen til. Ja, jeg tror hengivelse er nøkkelordet her. Altså, hva om taleren tenker at han skal invitere dem med på en reise mot noe som er attraktivt? Da kunne det være fristende, og la oss tenke oss at du er en ny fotballtrener for en fotballklubb, for eksempel en klubb som Brann, og så sier du at om et år, neste sesong, da skal vi ta gull. Ja, og det er jo veldig vanlig å si her i Bergen at en skal ta gullet hjem. Problemet er jo at ofte så skjer jo ikke det. Nei, forholdsvis ofte så skjer ikke det. Fordi livet er jo ikke en suksesshistorie utelukkende. Nei, så på en måte så må også den appellen til hengivelse, den må treffe virkelighetsbeskrivelsen på en eller annen måte. Ja, og den må implisere de kostnadene som alle tenker at livet faktisk gir. For eksempel, som Churchill sa, det vil koste blod, svett og tårer når han skulle føre krig da. Så hvis du er nyansatt bedriftsleder i et firma, og du skal på en måte kunngjøre en stor endring, så er det ikke bare å si at om to år blir det deilig, men du må på en måte også gjøre kostnadene, det som ligger foran av kutt og vanskeligheter og utfordringer, de må beskrives, det er de som gjøres interessante, til og med attraktive. Ja, fordi, og de må bygges inn i den litt større visjonen om hvor den skal hen. Og de må gjøre sannsynlig at disse kostnadene, de smertene, den lidelse, så å si, som en må gjennom, at de er verdt det. Så rett og slett, hengivenhet er det koker ned til, hvis du skal nå fram med det du skal si. Ja.